Hallo, det er Tore. Hallo, balla. Det er søsteren din som ringer deg for en til gang. Jeg har ringt deg 2 milliarder ganger nå, men du peller jo for fankeren ikke opp. Ser du ikke at jeg har ringt på den jævla smarte telefonen din, eller? Jo, jeg har sett det, men jeg har vært litt opptatt, skjønner du? Ja, men nå peller det opp. Nå passer det å preike med ditt eget kjøtt og blod. Nå passer det å preike med hun som passet på deg da du var liten. Hun som smørte brødskiver til deg da du var en liten knert. Hun som lærte deg å inhalere, og hun som kjøpte Finlandia til deg på Polen når du skulle på speidertur. Hun som lærte deg at blomster og bier bare er et jævla sært bilde på knulling. Altså, herregud, slapp av litt, jeg trodde. Ikke fortell meg at jeg skal gå og ta og slappe av her. Slapp av litt grann selv, du. Slapp av litt, ja. Tenk om jeg hadde ringt fordi det var en jævla krise på gang, at jeg var døden nær, at jeg hadde kappet meg på en brøkniv og lå kava rundt på kjøkkengulvet i en pøl av blod og holdt på bløhjel, Tore. Holder du på bløhjel? Ja. Kverulansen fører sitt eget forsvar. Det er ikke pointet, Tore, mann. En bror skal være der for søstra si. Du hater meg, du gjør det. Nå tar jeg ditt året, Tore, mann. Det er jævla drittsekk. Altså, det er skummelt å foreslå det, men... Ja, altså, det kan jo hende at du er bittelitt grann premenstruell. Faen, helvete, jeg er jo på fitta til satan, ikke premenstruell. Helvete, jeg er ikke... Fankeren, kanskje det er? Det er det, vet du, jeg er premenstruell i både hu og ræva. Ja, deilig å vite hvorfor jeg er så jævlig forbanna. Beklager som bare faen, Tore, det er selvfølgelig tante Rød som kom på besøk i den digre røde kassebilen sin med alle de små røde jævla unga sine på slep. Jeg tror fankeren må ta med seg onkel Rød og den mongoloide røde broren sin haug. Ja, jeg skjønte at du kan bli litt premenstruell, skjønner du. Hvordan da? Nei, jeg husker jo da du drepte den sjefevalpen til naboen på Holmlia med neglefil. Stemmer det, den jævla gneldrebikkja. Ja, du skulle sørge for at drittbikkja ikke gikk løs da. Og miga på snobbjoksa mine. Herregud, jeg har så vondt i magen at det hjelper. Jeg føler at det er en blodtsunami som er på vei mellom låra mine. Au, ass! Au. Dere gutta er heldige som slipper dette. Men det er klart, dere har jo militærtjenest å tenke med ollene, og det slipper jo vi kjæringene da. Nei, fy faen, dette er Nordeuropas råeste PMS-ordet. Au, ass! Ja, jeg skjønner det, men godt å finne ut av hva det var i hvert fall. Nei, men grunnen til at jeg ringte var for å fortelle at jeg lager taco-helvete i firedraget. Og hvis du ikke kan, så eter jeg en bøtte med flunnipam og skyller ned med en magnumflaske. Absolutt black currant, kommer du? Ja, jeg kommer det. Ja, så kjøper jeg en pakke kjøttdeig og shitloads med Pepsi Maximal, Paracet, kartong rødprins og en pall med bind og tamponger. Skal jeg se om jeg orker å stelle i stand. Hvis ikke, så må du gjøre det. Det skjønner du vel. Den er grei, vet du. Kjøp meg en bøtte også. Er bøtte? Ja, er bøtte, ja. En helt vanlig bøtte, liksom? Bøtte for tankeren din. Bøtte med hank, en jævla bøtte, Tore. Bøtte, hva er det du skal med bøtta? Jeg skal palme bind og tamponger inn, hva tror du? Ok, jeg skjønner jeg er glad i deg, Trudemor. Faen, Tara, nå begynner jeg å grine igjen, jævla eselkukk. Klar, altså bare helvete, faen, du er broren min, du. Beklager at jeg banner som en gammel hore helvete, din jævla bror, faen. Det går fint, vet du. God bedring, da. Ja, ha det. Ja.